Ok, se om jeg får til dette her. Det er litt sent ute. Men jeg må bare lage en video, synes jeg, om Olav Thon, qua julenisse. Ups. Han avslørte noe nylig hva som skal skje med formuen hans, eller hva man skal kalle det, eiendommene. Olav Thon-gruppen, kort sagt, etter at han er død. Og det skapte en masse debatt, som jeg personlig synes var helt utrolig merkelig, egentlig. Han skal jo da sette opp en stiftelse som skal forvalte formuen, kort sagt drive det videre, sånn som gruppen har gjort det til. Og så skal en spesiell del av overskuddet, en viss del av overskuddet, skal gå til forskning innen realfag, slik jeg forstår. Så det er gode formål, da. Og så fikk han så jævlig mye dritt for det. Hva er det som resultatet? Og da ble han slaktet i aviser og kjenner til den offentlige debatten. Så velta det plutselig ut med alt mulig skit. Om at dette virket snilt, men det var ikke det egentlig. Og han er bare ego, og egentlig så betyr det ikke noe, ja, i det hele tatt. Så var det tydeligvis en mistolkning, da, at han prøvde å gjøre noe snilt. Og jeg er bare så uenig i det. Jeg synes det er kjempebra ting han gjør. Og jeg fatter ikke hva folk tenker når de driver og kritiserer dette her. Og det er noen veldig merkelige holdninger ute og går. Når jeg leser en del av disse debattinnleggene, så har jeg fått meg til å tenke at disse folka, de har et syn på samfunnet, som er rett og slett så skrudd og så fjernt av mitt, at jeg klarer ikke å forstå det. Først da, så var jo overskriftene veldig misvisende, selvfølgelig. Olav Thon gir 26 millioner, nei, unnskyld, selvfølgelig, milliarder. Olav Thon donerer 26 milliarder til vitenskapelig forskning. Og så fikk han en masse dritt, da, for det viser at det er jo ikke 26 milliarder. Det er det som liksom formuen han sa på, men han gir jo ikke bort det. Han gir jo bare bort en 50 millioner kroner årlig, da, er planen. At det er den delen av overskuddet som skal gå til dette her. Selvfølgelig gir han ikke bort 26 milliarder. Han har ikke 26 milliarder. Det er det han kontrollerer på papiret, men han har jo ikke de penger i banken eller hvor det måtte være. Det er jo arbeidende kapital. Det er bundet opp. Sånn vil det jo være med en bedrift som faktisk driver virksomhet. Det er penger som er bundet opp, som gruppen i dette tilfellet kontrollerer, men det er jo ikke penger som han kan gå i banken og ta ut. Det er bundet opp i Thons tilfelle, så er det jo eiendom da primært. Så selvfølgelig kan han ikke gi bort 26 milliarder, da måtte han legge ned all aktivitet, selge eiendommene, og forhåpentligvis få 26 milliarder for dem. Og det ville jo vært noe utrolig tull. Da ville jo for det første livsverket hans forsvinne, for ingen ville jo kunne kjøpe hele gruppen og drive det videre sånn som det er i dag. Og det er heller ikke noen garanti for at det ville blitt kjøpt opp og beholdt i Norge. Og det ville da også bety at da var det de 26 milliardene, og når vi er ferdig med de, gud vet hvor mye som ville gått bort i administrasjon, da var det ikke mer. Men nå kan man snakke om 50 millioner kroner hvert eneste år, in perpetuum, og det virker kanskje ikke så mye, men la oss si det er en forskningsinstitusjon som driver forskning på et eller annet, som kan bety mye for samfunnet vårt. Jeg vil jo si det må da være i realfagene, som nå på denne måten kan garanteres at hvert eneste år til Kingdom Come, så vil de få 5 millioner, eller 7 millioner, eller 10 millioner. Garantert hvert år. Det kan bety utrolig mye for en sånn organisasjon, institusjon. Det kan gjøre hele forskjellen. Så jeg synes det er jo helt veldig bra, en helt genial måte å sikre at inntektene ikke er engangsting, men at det vil komme inn penger jevnlig og i all uforskyldelig fremtid som kan brukes dette her. Og jeg skjønner også veldig godt at Thon ikke har lyst til å bare vreke hele gruppen og selge det til høyestbydende. Jeg skjønner veldig godt at han vil at dette skal drives videre. Han begynte med bokstavelig talt ingenting og jobbet seg opp. Og har skapt, ja, imperium føler jeg er litt feil ord, men han har skapt en kjempebedrift
som gir arbeid til mange, og som er veldig, veldig imponerende, synes jeg. Men uansett om man ikke synes det, så er det det grunnleggende her, som jeg synes er på en måte en helt vrangforestilling, virker sånn, som er helt bizarr. Og det er jo det at disse pengene, om det er 26 milliarder, eller 15 millioner, eller hva det enn er, det er Olav Thon sine penger. Det er Olav Thon sine penger. Han gjør hva faen han vil med det. Og om vi tar det ut, realiserer alle verdiene, alle 26 milliardene, tar det i kontanter og brenner det, så er det faen meg ikke min sak, det er ikke din sak, det er ingen andres sak enn akkurat Olav Thon. Det er hans penger. Han gjør som han vil. Og en del av disse folka som har vært med i denne debatten, det ser ut som de har et... For de har en, griper saken an på noen måte som er helt, helt syk. For de snakker om at han vil bestjele fellesskapet, da. Han vil frata fellesskapet x antall kroner, så og så mange millioner, da, i skatt. Ok, avbrutt. Ok, back on track. Jo, han vil frata oss alle, da, x antall millioner kroner i skattepenger, som det hadde vært bedre om fellesskapet hadde fått, så det kunne brukes til, ja, hva nå er disse folka vil skattepenger skal brukes på. Og det er en sånn tanke, i hvert fall, jeg klarer ikke annet å tolke det som at de mener at i utgangspunktet så er det statens penger, i utgangspunktet er det fellesskapets penger. Og når han da, på lovlig vis, finner en måte å betale mindre skatt, selv om jeg personlig tror ikke at han gjør dette for å betale mindre skatt. Det er bare det at eiendommen nå går over fra gruppen til stiftelsen, det er bare rett og slett, da blir det mindre skatt. Det er en konsekvens av hvordan skattereglene er, og det må politikerne gå i seg selv hvis de synes at det er galt. For det er... Olav Thon er innenfor loven. Han gjør det som er mulig for å sikre videreføringen av, det må man kunne kalle det, livsverket sitt. Og da er reglene slik at da blir det mindre skatt. Så det får man gå et annet sted å klage på enn til Thon. Men i utgangspunktet så er jo ikke disse pengene fellesskapet sine penger. Han tar jo ingenting fra fellesskapet ved at han eventuelt finner en måte å betale mindre skatt. Det er jo ikke våre penger, det er jo hans penger. Så det er bare noen tanke som jeg synes er helt spinnvill. At man kan helt klart kan mene det. Og jeg har også folk som sier at det var bedre man ikke hadde gjort det, da. Altså sette opp stiftelsen og latt eiendommene gå dit og sånn. Fordi at, som det er nå, status quo, da, er bedre. Da blir det mer penger til fellesskap og bla bla bla. Men status quo kan ikke opprettholdes. Han dauer snart. Like it or not. Status quo med at gruppen eier dette, og gruppen skatter, det kan bare opprettholdes uansett, så lenge Olav Thon lever, og fyr er 90 år gammel. Han lever ikke så veldig mange årene til. Da kommer det sannsynligvis, hvis ikke han hadde gjort dette her, så hadde det sannsynligvis blitt brutt opp, og meget mulig forsvunnet ut av landet. Sånn at alle disse vidunderlige skattepengene hadde forsvunnet. Så det hadde jo måtte ikke... Status quo kan vi bare se bort ifra. Det kan ikke opprettholdes. Så jeg bare få ut dette her, altså, at jeg synes det er en så fullstendig syk tanke, at det liksom er... At han tar noe fra fellesskapet, da. Han gjør jo ikke det. Det er jo ikke våre penger, det er jo hans egne penger. Det er bare så sprøtt at jeg har ikke ord for hvordan folk tenker. Og så synes jeg også, det vil jeg også gjerne si, at det er utrolig smålig å anklage ham for å være egoistisk. Delvis fordi han kaller stiftelsen, da. Den skal hete Olav Thon stiftelsen, eller hva det er. Og det er jo helt normalt. Den tar jo over for gruppen, og gruppen heter Olav Thon gruppen. Altså, det hadde vært helt sprøtt om da stiftelsen skulle plutselig hete Morten Nilsen stiftelsen. Dette er jo... Den tar jo direkte over fra gruppen, og det er klart da får den samme navn. Det er helt naturlig. Og at han liksom skulle være egoistisk... Jeg vil gå så langt som å si at... Det er ikke mulig for Olav Thon å være egoistisk. Han har ene bein i grava. Han har ingen arvinger.
hvordan skulle han kunne være egoistisk? Det er, liksom, det er så smålig, denne kritikken, at jeg blir helt sjokkert. Ville man sagt det samme om Alfred Nobel hadde satt Nobelprisen i dag? For det er jo egentlig akkurat det samme han har gjort. At en viss del av overskuddet skulle gå til å dele ut priser til disse som har gjort et eller annet great achievement i de forskjellige feltene. Det er akkurat det samme som Thun nå gjør. Han bare setter ikke opp priser, han bare sier at overskuddet skal gå til forskning. Sånn og sånn. Var det smålig av Nobel, da? Er det noen som virkelig mener at det var smålig av Nobel? Det klarer jeg ikke å tro at det var. Men det er også smålig når Olav Thon gjør det. Og han gjør det jo da selvfølgelig, mener tydeligvis mange, for å slippe å betale skatt. Og jeg vet at det er mange på venstresiden som misliker rikinger. Men liksom å la det gå så langt som dette, og påstå at til og med døden er faktisk bare noe som rikinger utnytter for å slippe å betale skatt. Det er å ta det ganske langt. Og jeg synes særlig, når det er Olav Thon, har vært Jon Fredriksen, så ok, da kunne jeg kanskje forstått det litt, men Olav Thon, han har jagget meg ikke gjort en innsats for å slippe å betale skatt, altså. Er det én ting den fyren har gjort, så må det være å betale sin skatt. Det kan jeg ikke skjønne annet. Men det er rett og slett veldig mye bisarr kritikk som har kommet opp rundt denne avsløringen, eller bekjentgjøringen, eller hva man skal kalle det. Og det får meg virkelig til å ønske at det var mulig å få et glimt inn i en eller annen parallell dimensjon. For jeg lurer virkelig på, hvis Olav Thon i august 2013 hadde tatt ut en annonse i en av landets mest leste aviser, betalt en 500 000 for en annonse, hvor han hadde sagt «Ja, jeg er Olav Thon, og jeg stemmer på Arbeiderpartiet». Hvordan ville denne kritikken ha sett ut da? Jeg personlig tror at den ville sett veldig, veldig annerledes ut. Noe som prøver er jævlig kjipt. Jeg støtter Thon. Kjør på, Olav. Du har ikke lenge igjen, og det er klart at dette må du gjøre. Dette må gjøres mens han er helt klar i hodet, slik at de arvinger han tross alt har, for når jeg sier han ikke har arvinger, så mener jeg at han har ikke livsarvinger. Han har jo slektinger som kan kalles arvinger. De har fått det de skal ha, mener han, men det er klart de kan komme senere. Hvis han venter han er 99, så kan de komme senere og si at han var helt senil, han visste ikke hva han gjorde. Og kanskje få dette arrangementet gjort om på. Og det vil han ikke, så det er klart da gjør han det nå. Og det føler til at det blir litt mindre skatt. Slik er regelverket som politikerne våre, som vi har valgt inn, har satt opp. Det er ikke noe som Olav Thon har bestemt. Han har tydeligvis stemt på partier som ikke har hatt noe makt over skattepolitikken før de siste 3 månedene. Så han kan virkelig ikke si så hatt noe med dette å gjøre. Og uansett, så er det hans egne penger. Og de gjør han faen meg som han vil med. Bare det at du er rik, det betyr ikke at pengene dine tilhører staten, og at du stjeler fra staten, hvis du finner en eller annen lovlig måte å betale mindre skatt på. Jeg blir alltid så oppgitt over den offentlige debatten i dette landet, at jeg blir så lage en YouTube-video og si at folk er oppløse og teite. Jeg får ikke gjort så mye mer med det, men det var i hvert fall min mening. Stå på, Olav Thon. Skulle vært mange flere som deg.